Det vi ska göra nu, det är att bara ta en kort par poäng till de sista, det här är sista timmen. Så den timmen här kan också bli ganska kort. Jag ska bara göra en liten ting. Ett exempel. Och så tar vi och regner resten av timmen fram till klockan 3. Slik att jag vill bara visa dere ett exempel nu här nu. Så hvis vi går da på side 74 i kompendiet, så er det for så vidt en del repetisjon her, for det her er jo kvadratiske funksjoner. Og vi så den oversikten som vi hadde i forrige time, over hvordan vi løste kvadratiske funksjoner. Og det som alltid gir løsninger til en kvadratisk funksjon, det er hva for noe? ABC-formelen. Men av og til så kan det hende at det finnes enklere metoder, men ABC gir alltid målet. Og ABC-formel, jeg vil bare kladde litt her. ABC-formel, formel, den var at x1 er lik minus b minus kvadratrotet av b i andre minus 4ac delt på 2a. Og så tilsvarende for pluss. Dersom det inni kvadratrota. Dersom det inni kvadratrota er negativt. Så for eksempel det å ta kvadratrota av minus 7. Det er ikke lov. Ikke lov, og det betyr ingen løsning. Slik at hvis dette her altså, det som er inni kvadratrota, hvis det som er inni kvadratrota er negativt, så er ikke det lov, og da er det ikke noen løsning. Og det tilsvarer den situasjonen her. Ingen løsning. Det vil si, ingen nullpunkter. PKT. Så det er forklaringen på den situasjonen der. Når den ikke toucher x-aksen, så betyr det at det som er inn under kvadratrota er negativt. Det kan hende at kalkisen gir et veldig, veldig rart svar. Men la oss prøve å ta kvadratrota av negativ 7. Står det error da, eller står det et veldig, veldig rart tall og rare tegn? I og sånne rare ting. Ja, og så står det dere bakom der, ikke? Så står det n-error med det. Ja, og med det så står det en i bakom, sånn 2,64 og så en i etter henne bakom. Hvis det er pluss 23, så blir det helt vanlig. Da blir det en vanlig løsning. Da er det to løsninger. Da er det alt ok som før. Så hvis det står pluss 20, rota av pluss 23, så er alt ok. For hva er rota av 23? Det er bare å ta kalkisen, så får du et tall. Men hvis du tar kvadratrota av minus 7. Ja, da får du error. Nei, i-en er noe som ligger langt utenfor det kurset her, og har noe med komplekse tall å gjøre. Og det skal vi ikke tenke på overhovedet. Men har noe med komplekse tall i stedet for at du har tall bare på en tall-linje. Her har du 0, 1, 2 og 3. Så da har du tall på en linje. Så tall kan du si er endimensjonalt. Men hvis du går ut et tall i rommet, så du får et tall der ute i rommet, så får du noe helt annet. Altså det er et todimensjonalt tall. Og det er ikke sikkert dere kommer til å høre på denne siden av årtusene.
Så det är inte akkurat tema I det kurset här. Men det är ett helt annat business, det är helt komplex analys. Och det ska inte vi tänka på. Och det betyder I praxis är att det här existerar inte I normal lösning I vart fall här nu. Och det är förklaringen på att eller det situation när anulanslängningen inte skär I axeln och inte har några nullpunkter. Så då är vi och vi ser också då hur som en huskeregel då går McDonald's har fått logon sin från. Du kan modellera McDonald's sin logo med anulanslängningen. Men han är McDonald's-karna så det är kosten andregradsligningen är det kost så står a I andre, nej a nej a x I andra plus b x plus c mc av x kallar jag där. Hva slags fortegn har McDonald's valgt på a? Positiv eller negativ? Negativ, ja. For den går sånn. McDonald's. Så det faktisk sad face. De har valgt negativ A. McDonald's. Ok. Så har jeg lyst... Ja, og så har jeg repeterer igjen ABC-formel. Så har jeg lyst å gå... Til eksempel 81 har jeg lyst til å gå på. Eksempel på 81, så vil jeg ta et eksempel på side 81. Side 81. I bedriftsøkonomi lærer vi om en funksjon at en kostnadsfunksjon gitt ved totalkostnad TK av X der TK står for totalkostnad og at den da kan være gitt ved 0,75 X I andre pluss 150 ganger X pluss 85.000 Det kan være hvilken bedrift som helst. Men dette her en kostnadsfunksjon. Hva de faste kostnadene til dette firmaet? 85.000, det rett. For hvilken verdi skjer denne kostnadsfunksjonen I aksen? For hvilken verdi skjer denne funksjonen y-aksen? Når x-en lik 0, hva y-verdien da? 85.000. Det rett. Det noe som heter total enhetskostnad. Altså kostnad per enhet. Altså, hvis du skjønner bare logikken bak det her da. La oss si noe helt hypotetisk, at totalkostnad, da bare tar jeg tallet 17.000 til K av 9. Hva betyr dette her? La oss si at vi har en TK av 9 17.000. Hva betyr dette? La oss si at dette totalkostnadsfunksjon. Altså stykk skrevet. Total kostnad av 9 lik. Hva betyr dette der, og hva betyr dette? Vi skal forklare dette her I økonomisk sammenheng. Ja, det rett, og det vi skal si høyt så alle hører. Dersom vi produserer 9 enheter, hvis dette produksjonsbedrifter, la oss bare si det,
hvis vi producerer 9 enheter, så koster det oss 17 000 kroner. Så kan vi spørre spørsmålet i gjennomsnitt. Det kan hende den første var litt dyrere enn den neste, men hvor mye hva kostnaden per enhet? Og så total enhetskostnad. Det da lik total kostnad for 9 stykker delt på 9. Right? Da finner vi ut hvor mye det koster per enhet, per varmeovn. 17 000 delt på 9, og det kalkisarbeid. Det kan ikke få lov å ta for meg. Jeg gikk for fort. Hvordan var det? 9000? 1000? Ja, 0,9 er greit da. 1089 er det nok det. Med andre ord, det kostet oss 889 kroner per produkt. Det er kostnaden per produkt. Så hvis vi skal tjene penger på dette her, så må vi i hvert fall ta mer betaling enn som så. Derfor så den totale enhetskostnaden, den er definert som generelt da total kostnad av x delt på x. Enig? Da finner vi kostnad per enhet. Men da kan vi ta og sette inn da, for hva er TK? Det er jo en detadyre. Det er lik 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85 000 delt på x. Enig? Jeg kan skrive dette sånn, eller jeg kan skrive det på en annen måte. Det der er en like bra metode som å skrive på den formen som vi skriver her. Om vi skriver det på denne formen, eller denne formen som vi snart skal vise dere, det er ett fett, og det ene er like bra som det andre. Men jeg vil likevel vise dere det, slik at dere ser at de to tingene er faktisk samme uttrykket. For da kan jeg bruke denne brøkregelformen min, med fellesnavn her. Den kan jeg nå bruke på en måte baklengs. Den gjelder begge veier. Og det betyr at den skal dit, den dit, og den dit. Så da blir det 0,75 x i andre delt på x pluss 150 ganger x delt på x pluss 85 000 delt på x. Enig? Kan vi skrive denne? Er dere enige i dette der? Ja. Er dere enige i at det er den formelen vi bruker? Ja. Ja. Er dere enige? Ja. Bra. Ok. Ja, det der er faktisk samme ting igjen. Og det her er en størrelse vi bruker veldig mye. Altså her, i økonomi. Altså, vi tar bare totalkostnad og deler på x, deler på antallet. Og det er jo det samme som dette her.
Det koster 17 000 å produsere 9 stykker. Skal vi finne hvor mye det koster å produsere per varmeovn, så deler vi på 9, altså det koster 1889 kroner i produksjonskostnader per varmeovn på Glamox. Ok, og generelt da, det er ikke alltid vi produserer 9 stykker. Vi kan produsere x antall stykker. Ukjent. Da tar vi totalkostnaden og deler på x. Generell x. Ikke nødvendigvis 9, generell x. Ok? Jeg ble så rotet med alle pilene der. Jeg tror jeg bare tar det vekk. Så det betyr at en x... at den x-en der skal deles på hvert enkelt uttrykk. Ifølge den regelen. Og da, hva kan vi gjøre her da? Hva blir dette? Ganger x, og det der da? Og det her da? Kan jeg skrive det her på en annen måte? Jeg bare skriver det på den samme måten nå. Men jeg kunne ha skrevet at det her, men det gjør ikke da, jeg bare kladder litt her, at det her er det samme som 185.000 ganger x opphøyd i minus første. Men det kan vi bare ha i bakhodet, det er ryddigere og enklere og intuitivere å forstå når man er i kjelleren. Så det er ok. Dette er ok. En strek der, og en strek der. Så dette her er like bra som dette her. Disse to uttrykkene er akkurat samme, og de er like bra. Og nå kan vi plotte denne her. Nå kan vi plotte denne figuren, og det vi da må gjøre, da har vi nødt til å tegne en sånn tabell, og så ser det sånn ut. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor mange enheter bør Glamox produsere for å minimere kostnaden per ovn? La meg gjenta spørsmålet. Hvor mange enheter bør eller må Glamox produsere for å minimere kostnaden per ovn? La meg først se hva jeg plotter her. Her har jeg tatt t, kan dere skrive det på 85? Her skal det stå t av x da, her nå. Kan jeg skrive det med tusentallet her, på side 83, nei 81. 83, beklager, 83. Så her har vi plottet kostnaden per enhet. Og da spør jeg spørsmålet. Hvis Glamox produserer, la oss si, ca. 150 ovner, hva er kostnaden per ovner? Ja, ca. 900 da, la oss si det. 850 kanskje, noe sånt. Hvis Glamox produserer 100 ovner, ja, det ble 110 da kanskje. Hvis Glamox produserer 100 ovner, hva blir kostnaden per ovn da? Hvis Glamox produserer 500 ovner, hva blir kostnaden sånn cirka da per ovn?
Ja, jeg tror nok det blir 700, ja, på hvis du betaler, hvis du tar 500 ovner. Da du der, sant? Så jeg tror nok at det blir 700. Det koster 700 kroner per ovn da, i kostnader, produksjonskostnader. 700 kroner per ovn. Hvis du produserer 500 ovner. Så men hvis Glamox ønsker å minimere kostnaden per ovn, hvor mange ovner bør eller må Glamox produsere da? 355. For det er det som minimerer enhetskostnaden, det her. Og det er 355. Det er bunnpunktet. 335, ja, beklager. 335. Det er det optimale antallet som gjør at enhetskostnaden er minimal. Da tror jeg ikke stemmen min holder lenger, altså, rett og slett. Den holdt det nesten ut. Så jeg foreslår da at før vi går, jeg vil ha de siste to minutter før dere pakker sammen. Ta med dere oppgavene der nå, og når vi nå begynner på hovedkurset, ta vare på hele kompendiet, ta vare på alle de kule øvingene dere får i logistikk og økonomi i mattekurset. Regn dem flere ganger. Dere får komplette besvarelser etterpå med A-besvarelse. Og den blir laget med, og jeg legger det ut på Himmelex. Jeg legger ut alle videoene på Himmelex. Jeg legger ut alle løsningene på Himmelex. Jeg legger alle gamle, eller de to da, for jeg har ikke hatt så mange ganger det faget her. Eksamensoppgaven på Himmelex. Løsningsforslag til eksamensoppgaven på Himmelex. Alt ligger der nå. Så da avslutter vi her, og så tar vi en velfortjent helg. Så snakkes vi etter åpningsuka. Ok, god helg alle sammen. Takk skal dere ha.